Vi skal over til en av Virkes kunder, Øyvind, fordi at en av Virkes medlemmer, mener jeg, en stor aktør som heter Optimera, som er viktig for dere. Optimera er en stor og viktig aktør og en krevende kunde, både for oss som skal levere løsninger og det vi gjør for de gjennom både de løsningene vi har, men også inn mot leverandørene, og det er å få et innsikt i hvordan de skal realisere og konkretisere det som Harald har vært litt inne på. Det gleder jeg meg til. Det er altså en aktør med 200 utsalgssteder, 2200 ansatte og 12 milliarder kroner i omsetning. Og logistikksjefen i Optimera, han heter Audun Taraldsdal, og han står klar på scenen, og jeg sier bare vær så god. Hei, takk. Fra de store linjene her så skal vi jo, som vi sier, si hvordan vi jobber med å forberede oss på de nye trendene. Dette heter grunndata, automasjon og prosessoptimalisering. Optimera er jo kjent, bør være, Norges største distributør av byggevarer, som du nevnte her i stad. Dette er kort om Optimera, men siden vi antar at de fleste er kjent med oss, så kan vi gå på litt mer ned i detaljene her. En effektiv vareflyt i forsyningskjeden som går til byggevarebransjen, det fordrer rett og slett gode logistikkdata som vi bør kunne hente fra NOB. Det er behov for mange ulike forsyningsmodeller, for det er alt fra små skruer til store gipsplater som skal leveres på byggeplass eller til forbrukere. Og da har man behov for ulike flyter. Og dess flere flyter og dess flere vekslingspunkter, dess flere data skal overføres, og jo viktigere er det at de er standardiserte og pålitelige. Og det er jo ingen som er imot en effektiv forsyningskjede. Det er jo liksom en grunnforutsetning for mye man gjør. Og en grunnstein i en effektiv forsyningskjede er nettopp denne datakvaliteten. Jeg skal snakke litt om hvordan vi skal bruke disse dataene videre i det nye sentrallagret som vi bygger nå om dagen. Vi bygger da 23 000 kvadratmeter sentrallager. Det har en stor automasjonsdel. Det er én ting. Det har fremdeles mange manuelle prosesser gitt varenes beskaffenhet i denne bransjen. Hele kjernen her er at det styres av et IT-system som kan bruke grunndata på en god måte. Vi skal ha en høytlagerdel med pallautomasjon for hele paller, europaller. Vi skal ha småvareautomasjon for alle artikler som kan passe i en kasse på 60x40 cm. Da er det jo viktig å vite at disse artiklene faktisk er innenfor 60x40 cm, slik at vi vet hvilke artikler vi skal plassere i småvareautomasjonen. Og vi skal ha mange manuelle prosesser her, med alt fra plater til dører. Men kjernen som styrer alt dette her er vårt nye VMS, Warehouse Management System. Og dette henter altså da grunndataene sine fra NOB. Så vi har et stort, fint anlegg, vi har automasjon, og vi har manuelle prosesser, men alt styres av et IT-system som er avhengig av datakvaliteten. Jeg har en veldig konkret skisse her av hva vi ser for oss, hvordan vi ser for oss å jobbe. Bare for å synliggjøre viktigheten av at disse dataene som legges inn i NOB er korrekte. Vi vil da bruke grunndataene som ligger her. Ta fra kundeorderen, hvordan nå den enn kommer inn, og hva slags format den nå er i. Så vil systemet her splitte det til ulike prosesser basert på om det er mest hensiktsmessig å plukke i D-pakk, eller å hente fram en hel T-pakk,
eller en F-pack. Og dette behandles da ulike deler av anlegget. Alt for å være mest mulig effektiv og ta på varene færrest mulig ganger. Skal man konkurrere med noen på andre siden av jorda i ytterste konsekvens, med andre lønnskostnader enn Norge, så er man avhengig av at disse prosessene her tar så lite tid og er så effektive som overhodet mulig. Og det er prinsipielt også en god ting å ikke sløse. Ja, hele paller vil da komme rett ut fra vårt palllager, åpenbart. De mindre artiklene, typisk en mindre ordre enn en forbrukerordre, vil kunne komme fra småvareautomasjonen. Og hva som splitter opp ordrene og deler det til de ulike områdene, det 100% vil være basert på grunndataen som ligger. Slik at hvis det står i NOB at det 12 F-pakk i en D-pakk, så er det da, hvis ordren på 12, så kommer det fram at man skal ta en kartong. Stemmer ikke grunndataen da, så blir det feil. Enkelt og greit. Vi håper å kunne ta imot kolli inn til varemottak med SSC-nummer og kolli innhold og bare kunne gå ut fra at disse tingene stemmer. Det ikke det som tema akkurat her nå. Men det en del av disse dataene og datapunktene og datautvekslingene som veldig viktige å få sømløse. Og for å være sømløse så må de være korrekte. Dette jo ikke noe nytt per se. Vi har jo alltid hatt bruk for logistikkdataene, men ofte det en manuell prosess imellom. Det sitter et menneske og tolker, og da kan man slippe unna med dårligere kvalitet. Men når det en maskin i andre enden som skal tolke og lese, så må det bare stemme. Det litt binært der. Transportplanleggingen ut vil forhåpentligvis kunne skje på bakgrunn av grunndata fra NOB. Plukkpaller, altså at en plukker får et oppdrag å fylle på en pall, da det estimert hvor stor den pallen blir, basert på grunndata fra NOB på artiklene. Og plukkeforslaget kommer opp nettopp slik at det skal gå opp med en europall eller to. Og dette skal da kunne settes rett ut på avgående zone og felt. Og forhåpentligvis da stemme med den transportbookingen som har resultert i at det kommer en lastebil for å hente det. Så dette er ikke automasjonen som sådan som fordrer mesteparten av databehovet. Det utvekslingen og prosessoptimaliseringen, enten det manuell eller om den automatisk. Og det som en viktig praktisk sak å påpeke her, som jeg synes vi har anledning nå til å tale for mange, det at vi kommer til å måle og veie alle artikler som skal inn i automasjonen vår. Og grunnen til at det inn i automasjonen det blir målt og veid, jo selvfølgelig fordi det der det en automatisk prosess. Det blir jo store datamengder her, og å håndtere dette i dagens situasjon manuelt, det blir veldig manuelt. Men nå vil vi gjøre dette automatisk. Vi vil sjekke høyde, bredde, lengde og vekt på alle artikler. Og hovedårsaken til at vi gjør det jo selvfølgelig, for vi avhengig av at systemet kan bære de vektene og håndtere de volumene som skal inn der. Så vi må gjøre det. Bieffekten jo at vi kommer til å samle veldig store mengder data på leverandørnivå om datakvalitetens kvalitet. Og dette kommer vi til å ta ut i rapporter, og vi kommer til å kommunisere det til vareeier i NOB, og håper at det vil bli rettet opp raskt etterpå. For dette jo rett og slett en grunnforutsetning, og det til et felles beste for alle når man skal komme seg videre, og et skritt videre her i verden.
Den største feilårsaken per nå, nå har vi gått gjennom veldig mange artikler i dimensioneringen av anlegget her, og det er volum. Veldig konkret her nå, fra de store linjene tidligere til, til dette. Volum er en stor feil i NOB-data. Og her kommer vi til å sende over mange artikler etter hvert. Dette med disse dataene er jo som sagt ikke noe nytt. Vi har alltid hatt behov for dette. Lastplanlegging på kranbiler ut på byggeplass er avhengig av akkurat de samme dataene, men det sitter en manuell prosess der imellom. Så dette er egentlig det jeg har å si om NOB-datas betydning for Optimeras automasjon, vårt nye sentrallager. Så gjenstår det egentlig bare å avslutte med Optimeras slagord her. Sammen bygger vi vinnere. Det synes jeg er veldig dekkende for også denne settingen. Siden dette er en kompleks og ofte lang verdikjede, så er vi avhengig av å jobbe sammen for å få det så godt som mulig, når vi sammen skal konkurrere mot andre siden av verden. Takk skal du ha, Audun. Du er velkommen opp til Øyvind og meg her oppe på galleriet, hvor vi skal få snakke litt mer med deg. Men la oss ta takk på det i det siste han sa her, Øyvind. Altså, største feilen var altså volumberegningene. Hvem har skylda for det? Hvem har skylda? Det begynner jo, det Audun er inne på, og det som mange ikke tenker så mye på, det er i forhold til å ha netthandel og at hele denne verdikjeden skal fungere, så må man ha noen logistikkdata på størrelser. Fordi dette er jo varer, det er ikke tjenester, det er varer som skal fraktes og distribueres. Og når du nå også skal inn i dette automasjonslagret til Optimera, så er det ekstremt viktig at de dataene stemmer, da. Og den kilden til det er jo de som er leverandører og det vi kaller vareeiere, eller leverandører inn mot næringen, at de har kontroll på produktene sine. Ikke bare hva de koster og hvor mange det er, men også størrelse og logistikkdata, som vi kaller det. Altså størrelse og vekt som et viktig begrep. Og nå kommer den her, Audun. Takk for bidraget ditt. Jo, bare hyggelig. Du var fornøyd med det han sa? Absolutt. Jeg er en gammel logistikkmann hos en konkurrent av dere, så jeg kjenner til utfordringene, men også mulighetene de gir, da. Men det var gøy å se at dere har jo da, sånn, for deg kanskje, Erik, nerdebegrep som T, D og F-bak, men det av de som hører på i dag, så er det en veldig sånn sentral bit, altså, som sier noe om hvordan vi skal, eller størrelse på det vi distribuerer. Hvis jeg spør hva det er, hva sier du da? T, D, F-pak? Ja, vi starter med en F-pakk, da, siden det er kunden her som utgangspunktet, så er det jo det minste enheten du kan kjøpe. Ja. Ja. Og så neste nivå er jo da D-pakken, som er typisk en kartong, som inneholder et antall av F-pakken, og så er det T-pakken, som er en pall med et antall kartonger. Kan jeg spørre, dette automasjonslagret, er det tenkt også å kunne distribuere direkte ut til forbrukerkunde fra sentrallagret deres? Det er helt riktig. Per i dag er jo ikke dette en veldig stor strøm, men alt er rigget for å kunne gjøre det. Kan jeg spørre hvordan dere ser i forhold til Amazon er nevnt her, annen type netthandel, de snakker om bransjeglidning. Er dette et tiltak for å møte den konkurransen for dere? Det er jo ikke det som er den primære årsaken, men at det bøter på å stille seg i rett posisjon, det er jo åpenbart. Du noterte, så jeg da Audun snakket her, og hva er det viktigste han tok opp? Ja, for vår del så er jo, vi har gjentatt flere ganger, at dere henter grunndataene fra NOB som en hub av informasjon og betydningen av det. Og det vi også er ute etter som en samhandlingsarena, det er jo hvordan vi kan samspille med dere for å fange opp de målingene og det dere finner i deres systemer, og hvordan vi kan raskt formidle det til flere. Ja, og det er nettopp det å fange det opp raskt og korrigere det raskt, slik at man unngår å sitte med flere registre. Hvis man kan gjøre det i morssystemet, det rette registret med en gang, så blir det mer smidig. Hvis du skulle ha et
ønske da, til Øyvind og Nob om noe de burde gjøre. Jeg må si enda bedre, da, for vi er helt konkret nå. Bra, ja, noe helt konkret nå. Sanity checks på de ulike feltene, rett og slett. Sanity checks. Ja. Mm. Og så får den lavere tetthet enn en eller annen flyktig gass, så kanskje det er noe som ikke rimer. Mm. Har den høyere tetthet enn mørtel, så kanskje det er noe som ikke rimer. Hva er det største forventninger til når det gjelder nye plattformer og det de skal i gang med nå? Jeg ikke i detalj kjent med de nye plattformene her og den delen, men jeg håper jo at ting kan flyte sømløst. At informasjonen flyter raskt og sømløst. Det må jo være liksom grunnpilaren i det her. Hjertelig takk skal du ha for at du var med oss i dag, Audun Tarasdal.